Du er så skadet i hodet, ass. Ja. Hjertelig velkommen til en ny video på min kanal. Både jeg og Farley er glad i å lage mat og spise mat. Men hvem er best av oss til å lage mat med rette armer? Vi har 30 minutter på oss på å tilberede en så perfekt omelett som overhovedet mulig. På litt grann brød med et glass med sjokomelk ved siden av. Og så skal Martha og Henrik komme og bedømme. Ja. Martha bedømmer smak, og Henrik bedømmer visuell presentasjon. Etter dette skal vi spise måltidet vårt. Taperen må ha rette armer mens vi spiser hele måltidet. Klar, ferdig, gå! Okay. Det første jeg gjør er å... Nå skal ikke jeg si det for høyt, for da hører kanskje fallet, men jeg skrur på plata. Fordi da, fordi den da varm og god. Går jeg i gang med en gang. Jeg skal bare snakke samtidig som der. Det viktigste er å ha det ryddig, hvor du skal lage mat. Ja, det har jeg hørt også, men jeg tror ikke det, det er det ingen som bedømmer oss på denne konkurransen. Så er det viktig å være litt modig og kjenne på stekepanna. Rett nedpå. Ta hånda rett nedpå før du... Da sparer du tid. Kan du klø meg på nesa? Nei, ikke med den. Fy faen. Det er de to verste tingene. Hvor mye ost er nok ost? Det er vanskelig å si. Mange tror at jeg ikke liker ost, at jeg sliter med å spise ost. Bare se på dette. Nei, vent da, ikke se på dette. Mat meg osten min. Superdig. Vil du ha? Nei, takk. Viktig å smake på råvarene. Ok. Så du det, eller? Oi, skjedde? Jeg er ikke redd, jeg. Jeg er redd. For deg. Litt store løkebiter. Løkebiter. Frank løkebiter. Åh, det var digg å skjære opp Frank løke og steke han og spise han. Jeg er med på å steke han, men jeg tror ikke jeg hadde spist han. Det er mye drugs, gamle drugs i de årene der. Der da. Matlagingstriks. Kutte det i hånda. Du gjør så mye sånn rare ting. Ja, da blander jeg opp her. Liker en liten dash med melk opp i omeletten min. Fordi da blir den ekstra løftig og fin. Ikke si det til Henrik Farley. Jeg tror faktisk at Henrik Farley tror at jeg tuller. Jeg tror Jonas tror at ingen bruker melk i omeletten sin. Men det er jo faktisk kanskje en av de vanligste tingene å ha i omelett. Ok. Fuck. Oi, dæven, nå er det varmt som faen her, da. Oh, wow. Sånn skal det høres ut når du heller en god omelett opp i panna di. Du har svidd smøret. Nei, vet du hva? Nå er det like før jeg gir opp de der små eggeskallbitene her, altså. Ta stikkfingeren nede der, da, bro. Da har du ikke vasket henne i dag, eller? Nei. Og det er den gaffelen som Martha skal bruke til å spise etterpå? Ja. Bra er en spiss planke festet på armen min som jeg kan klø meg på. Jeg kan klø deg med den. Fy fader. Det dere der hjemme ikke skjønner er hvor ekstremt vondt disse pinnene gjør. Jeg føler jo at dette er den første gangen jeg har hatt en litt obskur idé. Det er absolutt ikke første gang. Nei, men det er første gang jeg har hatt en obskur idé. Og i stedet for å lage en prosessvlogg om hvordan jeg ikke får gjort en dritt, ja, så blir det faktisk til at jeg får gjøre det. Nå! Å, se på! Å, dæven, mann! Det der er ikke så jævla dumt. Men nå er det faktisk... Nå gjennomføres det noen greier her. Det ser jeg. Det angrer jeg på at jeg prøvde på. Det er viktig å få litt luft inn i omeletten. Ingen vil ha en... Jeg klarer ikke å prate. Jeg har så vondt. Oi. Sær! Se! Det er det Gordon Ramsay sa kom til å skje! Jeg har sett en video Gordon Ramsay sier hvordan man lager egg. Han sier, salt aldri egget før du har stekt det. Fordi da blir det grått sånn som det er, så fargerikt og vakkert midt der. Jeg har jo ikke saltet egget i det hele tatt. Men jeg har stekt løken, så løken blir bruna, og da blir eggene grå. Ja, men mine egg er fargerike og fine. Det lukter brent her. Det er det.
og den røyken som kommer opp av din omelett er ganske mye mørkere enn den som kommer opp av min. Da prøver vi å snu den kanskje, da. Oi, oi, oi! Ja, ja. Oi, den siden legger vi ned, for å si sånn. Det var bra at du ikke salta den på forhånd, da. Ja, det er i hvert fall bra. Så vidt disse brødskivene. Bare svi det smøret som en motherfucker. Motherfucker! Jeg skal lage en eggkake. Au! Fittski! Satan! Bare litt av grønn kvast på slutten her. Kom igjen nå! Bli stekt fort! Bli stekt fort! Det her ser ut som noe som var servert i konfirmasjoner på 80-tallet. Fy faen! Have you plated your food yet? Have you plated your food? You fucking donkey! You fucking donkey! Sier Gordon Ramsay. Der er jeg i mål, ass. Du har laget noe helt unikt nå. Det ser ut som en karakter i Svampebob, hvis du skjønner det. Og stopp! Ja. Å, jeg har mørkere sjokomelk enn deg. Ferdig! Det er det dummeste jeg har vært med på i hele mitt liv. Nå er oppgjørets time kommet. Henrik og Martha vet ikke hvem sin rett som er hvem sin. Eller hvem som har laget hvilken rett. Dere må gi en poengsum fra 1 til 10 på begge rettene. Mm. Henrik, du ser på presentasjonen, for du spiser ikke sånt. Nei, jeg ser på presentasjonen fordi jeg er ekspert i presentasjonen. Og Martha, du... Jeg er best på å spise, da. Smaker. Jeg synes dere har gjort en fin jobb. Takk. Dere har levert 2 retter som har forskjellig visuelt uttrykk. En har gått for... Jeg skal til å si litt sånn feinschmecker fint, men... De tre... Toastbitene legger det litt på meg. Den andre har på en måte gått for en mer sånn kom og sett deg, nå er det frokost layout. Men jeg setter pris på den krølla skinka. Den er veldig fin. Jeg synes begge deltakerne har vært eksepsjonelt gode. Jeg vil gi rett nummer 1 7 poeng. Og rett nummer 2 8. Er denne gaffelen til meg, gutta? Ja. Den er til deg. Den er brukt litt til andre ting, men den er til deg. Ja. Jeg må helt ærlig si at jeg gleder meg mest til å smake på den. For jeg får litt sånn... jeg vet ikke, jeg får litt sånn at noen har satt og formet den med hendene. Oi, ja, fin konsistens. Som et ord jeg vil bruke. Denne her har jo litt grønnsaker og sånt, det er jo deilig. Å ja, og det er masse. Her er det jo mye mer mat. Hvis det har noe å se på smaken. Jeg rett og slett litt der. Jeg trodde jeg skulle bli veldig imponert over denne. Men jeg ender opp med å ville spise mer av den. Jeg gir en 7-er på den. Og gir en 9-er på den. Og så bare tulla vann! Gratulerer, Henrik! Takk. Og da var det bare tulla vann! Og skal jeg smake på den her? Hvor mye bedre pisse her er. Men du kan jo vise undersiden av din, da. Nå det var veldig tørt. Nå som du har tapt. Å, fy faen! Samme av det, vel? Du er, gratulerer. Du er fortsatt i sånn seriøs. Du er masterchef. Takk. Gratulerer, Henrik. Du er masterchef. Takk. Jeg kan ikke kjenne armene mine, men det går bra, fordi det ble en video. Og nå skal vi spise, og det her er jo skammens store straff. Yes. Og så er vel liksom den obvious... straffen at jeg må drikke dette glasset med ja. Sjokomelk. Da skal jeg flytte meg litt unna her. Det gikk jo faktisk mye bedre enn jeg trodde. Og sånn, mine damer og herrer,
er måten du mister studio-privilegier i NRK. Skriv i kommentarfeltet om vi burde ha en gjest, om vi burde gjøre en annen utfordring, om vi burde lage en annen mat, eller om vi aldri burde gjøre dette noensinne igjen.